Det kan være spennende å prøve seg på bushflyging. Husk at dette er flyging som krever ferdigheter og fly som er egnet for det. Å lande er en ting. Dessverre er det ikke alltid avgangene går så greit som her. Vurderer du bushflyging? Sørg for å lære av en med erfaring.